Tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Jeg er både stolt og glad for å få snakke til dere. Det er ingen selvfølge at en dame på 61 år skal få et oppdrag som dette, og særlig ikke når man er lege og egentlig tilhører en annen sektor. Jeg kan bare forestille meg hvordan det hadde vært tatt imot hvis det var en mann på 61 år som var lege og kom fra helse og beveget seg inn i skole, utdanning og barnehager og skulle fortelle hvordan man skal rette opp eventuelle feil. Med det som bakteppe tenker jeg at jeg har blitt tatt godt imot, og aldri har jeg lært mer på kortere tid enn etter at jeg fikk dette oppdraget av tidligere kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen. Skole- og utdanningspolitikk handler om lange tidslinjer. Derfor har vi valgt dette bildet til forsiden av utredningen. Det er et bilde fra Indre Østfold i 1954, og det er 4. og 5. klassinger, og det viser to store piker som sitter pent ved siden av læreren, og gutter i ganske mange ulike størrelser. Beslutninger som ble fattet den gangen, de har betydning i dag. Fremdeles er det folk i arbeidslivet som gikk i skole den gangen. Først i 1959 ble den siste formelle forskjellsbehandlingen mellom gutter og jenter opphevet i skolen, og den reelle forskjellsbehandlingen fortsatte lenge etter den tid. De barna som blir født i år, de vil gå ut av grunnskolen våren 2035, og hvis de fullfører videregående opplæring, er de klare for studier eller jobb tidligst i 2038. Mange av dem vil stå i jobb fram til 2080, 90 og kanskje lenger. Denne utredningen handler altså først og fremst om de som er under 16 år i dag, og de som enda ikke er født, men skal fødes de neste 10 årene. Det norske utdanningssystemet legger til grunn at alle skal få samme mulighet til å utvikle sitt potensiale, og det er bred enighet om at skolen skal motvirke forskjeller som skyldes elevenes kjønn og bakgrunn. Men spørsmålet er, gjør vi det vi kan for å sikre dette? Hvis jeg beveger meg riktig vei, ja, det gjør jeg. I høsten 2017 ble dette utvalget nedsatt, og vi fikk mandat å skaffe et kunnskapsgrunnlag som skulle være både nyansert og balansert om hvorfor kjønnsforskjeller i skoleprestasjoner oppstår. Det har vi svart på ved å beskrive situasjonen og vurdere det man per i dag vet om årsaker eller mulige årsaker. Og så ble vi bedt om å gi lokale og nasjonale myndigheter et bedre grunnlag for å velge de mest effektive virkemidler og tiltak for å motvirke uheldige kjønnsforskjeller i skoleprestasjoner. Altså kunnskap og tiltak er det vi har arbeidet med. Men oppmerksomheten og mandatet er ganske strengt avgrenset. Det handler om skoleprestasjoner. Det handler ikke om alt i skolen. Og det betyr at veldig mye av vårt arbeid faktisk har vært fokusert på de karakterene man får ved utgangen av ungdomsskolen, altså i 10. klasse, omregnet som grunnskolepoeng, og hvorvidt man fullfører videregående opplæring eller ikke, og videre om man tar høyere utdanning eller ikke. Så det er de enkle målene. Der finnes det statistikk, der finnes det tall. Men det er også en veldig streng avgrensning. Så skuffelsen hos mange handler om at vi ikke har gått dypere inn i hva som faktisk skjer i klasserommet, eller i samspillet mellom lærer og elev, eller hva som skjer i barnehagen. Det å beskrive situasjonen, hvordan kjønnsforskjellene faktisk ser ut, det ble veldig viktig. Og hvorfor det ble viktig, kan jeg fortelle. Det er fordi at det er ingen selvfølge at man ser på de kjønnsforskjellene som har oppstått gjennom mange tiår i gutters og menns disfavør og i kvinners favør som en samfunnsutfordring som man trenger å gjøre noe med. Disse kjønnsforskjellene, de finnes i nesten alle OECD-land.
Her ser dere søyler som representerer 33 av de 34 OECD-landene, og ved en eller annen sørgelig grunn er Island ikke med her. Dette er en figur vi fikk fra OECD, men jeg skal sørge for å få Island inn igjen. Men de andre nordiske landene er med. Og det vi ser her, det er andelen kvinner blant de som fullførte bachelorgrad, eller tilsvarende bachelorgrad, i 2015. Og vi ser at Sverige ligger på topp, med nesten 70% kvinner blant de som fullførte bachelorgrad i 2015. Norge ligger på fjerdeplass med 64%, og Danmark litt lenger nede på 12. plass med 61%. Og så ser vi at dessverre er ikke den markert kraftig, den linjen som er 50%, men dere kan se tallet 50% ute på y-aksen her. Og hvis dere følger den helt ut, så ser dere at det er bare 5 land som ligger under 50%, og de ligger like under. Og i hvert fall 2 av de landene, de følger akkurat samme utviklingsbane som de øvrige landene, der kvinner er i stort flertall. De henger bare noen tiår etter. Det gjelder for eksempel Tyskland og Schweiz. Det er ett land som skiller seg ut, som ligger aller nederst, og det er Japan, med 47% kvinner blant de som fullførte bachelorgrad eller tilsvarende i 2015. Det er altså ikke særlig mye under 50%, i hvert fall ikke sammenlignet med når du er nesten oppe på 70% i Sverige. Så den andre veien er forskjellene mye større. Og måten de har oppnådd det på, det vet vi litt om. I sommer, eller fjor i sommer, 2018, ble det rullet opp en skandale der samtlige av de medisinske universitetene i Japan har jukset, organisert systematisk juks gjennom mange år for å holde kvinneandelen nede. De oppdaget at det var blitt 40% kvinner blant medisinerstudentene. Det mente de var for mye. De bestemte seg for å holde det på 30% og fant ikke noe bedre virkemiddel enn faktisk å jukse. Nå er dette rullet opp. Det er rettssaker, og mange av disse kvinnene har fått plass, heldigvis, i ettertid. Og man vurderer å granske også andre utdanninger for å se om man har brukt dette virkemidlet. Men sannheten er at så langt er det det eneste systematiske virkemidlet vi kjenner til som er tatt i bruk og som har hatt en effekt for å holde kjønnsforskjellene i menns disfavør nede. For ingen land har utviklet nasjonal politikk eller har kataloger av tiltak som man vet om virker eller ikke, som skal utjevne kjønnsforskjeller i menns disfavør. Og det på tross av at denne utviklingen har vært åpenbar gjennom nok så lang tid. Men hvordan ser det ut i Norge? Hvordan har det utviklet seg? Her ser dere kvinner og menn, unge voksne i alderen 30-39 år, og hele perioden fra 1970 til 2016. Helt til venstre ser vi 1970. Da var det bare rundt 10% i den voksne befolkningen i denne alderen som hadde høyere utdanning. Og her har vi slått sammen både kort høyere utdanning, altså tilsvarende bachelorgrad, og lang høyere utdanning, så det er all utdanning utover videregående skole eller gymnas, som det het den gangen. Men blant de som hadde høyere utdanning i 1970, så var det langt flere menn enn kvinner. Blant menn var det 12%. Blant kvinner var det 8%. Altså 2/3 var menn og 1/3 kvinner. En kjønnsforskjell som egentlig gikk i andel motsatt vei og tilsvarte den vi har i dag. Og så ser vi at andelen med høyere utdanning øker raskt utover 70- og 80-tallet, både for kvinner og menn, og så flater den noe ut for menn, fortsetter å øke for kvinner, og allerede i 1990 krysser disse kurvene hverandre. Men dette er altså bare for unge voksne, mens for hele den voksne befolkningen krysset kurvene hverandre i 2000. For noen av oss er det lenge siden, for noen av oss er det ikke så lenge siden. Jeg synes ikke det er så lenge siden. Men etter det fortsatte det å vokse mye raskere for kvinner enn for menn. Og der denne kurven slutter i 2016, ser vi at det er 57% blant kvinner som har oppnådd høyere utdanning i denne aldersgruppen, og ca. 40% blant menn. Men hvordan kommer dette til å se ut i årene fremover? SSB har gjort fremskrivninger som viser at denne utviklingen, eller de regner med at denne utviklingen vil fortsette, og at gapet vil bli enda større.
Deres fremskrivninger viser at i 2040, om 20 år, altså ikke særlig, det er omtrent like lenge til som 2000 er siden, så vil ca. 90%, eller 89% for å være mer presis, av norske kvinner ha oppnådd høyere utdanning, og det er da i alle aldersgrupper, så det er ikke direkte sammenlignbart med dette, altså alle voksne, mot 60% cirka av norske menn. Altså et enda mye større gap enn i dag. Og det skjer i en tid da andre fremskrivninger viser at den type yrker som har stått åpne for menn, der det har vært behov for menn som ikke har så høy utdanning, de er i ferd med å endre seg eller forsvinne helt. Ikke alle, men mange av dem. Det er også mye vanskeligere å være i arbeidsmarkedet, enten du er kvinne eller mann, hvis du har lavere utdanning. I fjor høst viste SSB at den andelen som er enten i jobb eller i videre utdanning, blant de som har lavere utdanning enn fullført videregående, den har gått ned på 10 år fra 2008, fra 74% til 64%. Det er altså et veldig raskt fall. Det regner man med vil fortsette i årene fremover, på grunn av endringene i samfunnet. Så det er bare noen av de mulige samfunnsmessige, eller sannsynlige samfunnsmessige konsekvensene av det at det er mange som ikke har høyere utdanning, særlig blant menn. Andre mulige konsekvenser handler om familiedannelse. Der ser vi at det er en sterk sammenheng mellom lav utdanning og det å ikke danne familie. Andelen menn som ikke har barn ved 45 års alder er nesten doblet fra 1985 til i dag, og i dag er det ca. 1 av 4 menn i den alderen som ikke har barn. De fleste ønsker seg barn av disse mennene, men de får ikke. Og de som er fylt 45 og ikke har barn, vil sannsynligvis fortsette å være barnløse. Også blant kvinner har det vært en liten økning, men den er langt lavere og på et lavere, mye lavere nivå. Den kjønnsforskjellen vi ser i utdanning, det er ikke et gutte- eller mannsproblem, eller rent gutte- eller mannsproblem, mot et rent jente- eller kvinne, hva skal jeg si, en kvinnefordel. Det er mer sammensatt enn som så. Det går ikke noe skarpt skille mellom kjønnene, men bildet kan illustreres på denne måten. Jeg skal bruke litt tid på denne figuren her. Den figuren viser grunnskolepoeng og fordelingen av grunnskolepoeng hos gutter og jenter. Jentene er i grønn-gult, jeg vet ikke hvordan det er, grønt ser ut der, og guttene i lilla. Det vi ser i dette bildet, det er andelen oppover på y-aksen, antall elever, mener jeg, og så er det da grunnskolepoeng bortover, og det kan jo ikke bli mer enn 60, fordi grunnskolepoeng er regnet ut som gjennomsnitt av de karakterene man får i 10. klasse, ganget med 10. Men det kan bli null, for det er ganske mange som ikke får karakterer i 10. klasse. Og vi ser at både blant gutter og jenter er det en del som er helt oppe i 60, og det er en del som er nede på null. Vi ser at fordelingene, figurene, ligner veldig på hverandre. De overlapper, det er store likheter. Noen gutter og noe flere jenter har høye karakterer. En del gutter og en del flere jenter har lave karakterer. Men på gruppenivå er det en forskjell der vi ser at gjennomsnittet er ulikt. Og langs hele den delen av fordelingen der man har høye karakterer over snittet, er det flere jenter. Og langs hele den delen av fordelingen der man har lavere karakterer enn gjennomsnittet, er det flere gutter. Så på alle nivåer av karakterfordeling så viser disse kjønnsforskjellene seg. Men det er kanskje lettest å illustrere ved hjelp av ytterpunktene. Og hvis vi ser på ytterpunktene, så ser vi at 5 i snitt, det er høyt snitt i grunnskolen eller i 10. klasse. Hvis du har 5 eller mer, eller altså 50 grunnskolepoeng eller mer,
så er det 2,5 gang så mange jenter i den gruppen som det er gutter. Og hvis du ser på de som har 3 eller lavere, så er det 2,5 gang så mange gutter som jenter. Det er en stor forskjell. Det betyr at de jentene, for dette her bringer de med seg gjennom videregående også, det er tilsvarende fordelinger på videregående poeng, det spiller en rolle for det bildet vi ser i en del utdanninger der det er veldig vanskelig å komme inn, der vi nå har en veldig sterk kvinnedominans, som leger, tannleger, veterinærer, farmasøyter, tannleger har jeg nevnt allerede, psykologer. Og vi ser det også da i den andre enden av skalaen, fordi dette spiller en stor rolle hvor mange grunnskolepoeng man har for om man vil klare å fullføre videregående eller ikke. Men det er altså ikke et problem eller en forskjell som bare viser seg i den nedre delen av fordelingen. Denne utfordringen handler ikke bare om de som har lave karakterer, de som har spesielle utfordringer med skole, det handler om hele gruppen. Hvis vi så ser på fullføringsgrad i her er grunnskolepoeng her også. Hvis vi ser på kjønnsforskjellen i grunnskolepoeng, så er den i Norge den samme i alle samfunnslag. Hvis du ser på de små tallene som står over her, så er jo de nesten like 4,6, 4,5, 4,3, og de varierer, dette er bare tall fra 2018, hvert år ligger de mellom 4 og 5, den kjønnsforskjellen. Helt til venstre her ser dere grunnskolepoengene hos gutter og jenter, blant de som har foreldre med lav utdanning, og helt til høyre grunnskolepoeng hos gutter og jenter, blant de som har foreldre med høy utdanning. Men uansett hvilket utdanningsnivå foreldrene har, så er kjønnsforskjellen omtrent den samme. Det indikerer at kjønnsforskjellene har andre årsaker enn de sosioøkonomiske forskjellene som viser seg i forskjellene i nivå mellom disse fire gruppene. Men de samspiller de to forholdene, familiebakgrunn eller sosioøkonomisk bakgrunn, eller klasse om man vil, og kjønn. For å illustrere det kan jeg fortelle at hvis du er jente og har foreldre med det høyeste utdanningsnivået, så har du 160 ganger så høy sannsynlighet for å ligge eller være i den gruppen som får de høyeste karakterene i grunnskolen, som en gutt som har foreldre med det laveste utdanningsnivået. Men hva skyldes dette? Vel, det har vi faktisk ikke klart å svare på. Det betyr ikke at vi ikke vet en god del om hva som er sannsynlige årsaker, men det betyr at forskningen i veldig liten grad har vært opptatt av å faktisk skille mellom sammenhenger, assosiasjoner, der det kan være bakenforliggende årsaker til to fenomener som viser seg samtidig, og faktiske årsaker. Vi har sett i grupper av mulige årsaker hva som finnes av forskning. Og særlig når det gjelder det vi har kalt individuelle årsaker, er det sannsynlig at noen av årsakene ligger. Det er forskjell på gruppenivå i gjennomsnitt i jenters og gutters utvikling allerede fra veldig tidlig. Kanskje allerede i fosterlivet, men i hvert fall allerede etter første leveår, så ser man at jenter utvikler, igjen, det er på gruppenivå og gjennomsnitt, så det er stor variasjon blant jenter og stor variasjon blant gutter, men at jenter utvikler seg tidligere. De har tidligere leseferdigheter og språkferdigheter, og ikke minst det som ofte går under betegnelsen selvregulering eller selvdisciplin, planmessighet. Alle de tingene henger tett sammen med skoleprestasjoner. Disse forskjellene på gruppenivå går barna inn i skolen med, og de videreføres i grunnskolen, og de er på sitt største i det de avslutter grunnskolen i 10. klasse. Da er det også stor forskjell mellom jenter og gutter når det gjelder om de har
gjennomført eller gjennomlevd puberteten, eller er på vei inn i den eller midt i den. Og i snitt er det ca. 1,5 til 2 års forskjell på gutter og jenter når det gjelder utvikling akkurat på det tidspunktet som så blir så viktig for den videre skole- og utdanningsløpet. Så ser det ut til at noen av forskjellene lukker seg når de nærmer seg 20 års alder, og at de er lukket en del av dem når barna blir voksne, altså er over 20 år. Og det gjelder særlig leseferdigheter og skriveferdigheter. Men vi har også sett etter mulige årsaker i familien, i arbeidsmarkedet, i barnehagen og i grunnopplæringen. Og på alle disse arenaene finner vi sterke forhold som henger sammen med skoleprestasjoner, men veldig små muligheter til å skille mellom årsaker og konsekvenser. For eksempel forventninger. Det er sterk sammenheng mellom ens egne forventninger, lærernes forventninger og foreldrenes forventninger og de skolekarakterene man får. Men er forventninger en bakenforliggende årsak til skoleprestasjonene, eller er de et resultat av at man ser at man klarer det ikke så bra, så da justerer man forventningene ned for en god del gutter? Så her er det behov for mer forskning, men vi vet en del. Men går vi videre til tiltak, som var det andre vi skulle se på, da er det verre. Der er det faktisk nesten ikke forskning som ser på om et tiltak kan virke slik at det reduserer kjønnsforskjellene i skoleprestasjoner. Så veldig mye av det vi bygger på når vi foreslår tiltak, det er indirekte. Det er noe vi antar med bakgrunn i forskning, men også i andre typer antakelser. Så fordi det er så lite å bygge på, har vi vært opptatt av noen prinsipper. Og vi har formulert 5 prinsipper for valg av tiltak. Vi har sagt at tiltakene skal gjøre guttene bedre, de skal ikke gjøre jentene dårligere. Tiltakene skal bidra til å redusere sosioøkonomiske forskjeller, og i hvert fall ikke øke dem. De skal ikke være kjønnsspesifikke, de skal omfatte både gutter og jenter, eller menn og kvinner, og ikke være rettet bare mot ett kjønn. Fordi det er helt unaturlig å sette inn tiltak bare for gutter som har lave karakterer, eller bare for å få guttenes karakterer opp. For det er jo ca. 1/3 jenter som er i samme av de som er i den situasjonen, som er jenter. Og det er bare én måte å illustrere det på. Så tiltakene skal også bidra til inkludering av barn og unge. Vi skal være spesielt opptatt av de som er sårbare eller utsatte. Og tiltakene skal være kunnskapsbaserte. Og det siste er også viktig. Det betyr ikke at vi skal lene oss tilbake og vente på at det kommer forskning som svarer klarere på hva som virker eller hva som er årsakene. Men det betyr at vi må utforme tiltakene og gjennomføre dem slik at vi faktisk får den kunnskapen, og at det er en del av pakken som handler om å identifisere tiltak, iverksette dem og evaluere dem vitenskapelig. Det kan ikke være slik som det er i dag, at man setter i verk store reformer i skolen, som for eksempel 6-årsreformen, som er omstridt selv 20 år, eller mer enn 20 år etter at den ble iverksatt, og så klarer man ikke å evaluere den, fordi man ikke samlet det som var nødvendig av data, ikke laget et system for å kunne følge opp virkningene over lang tid. Så har vi laget noen grupper av tiltak, og den ene gruppen har vi kalt tidlig og tilpasset innsats. Så her tar jeg med bare noen få. Vi har faktisk foreslått 64 tiltak, sier de som har talt opp. Det er litt ulike måter å telle på, men i den størrelsesorden. Og de handler da både om at vi ønsker å redusere kjønnsforskjellene, og at vi mener at for å gjøre det, så trenger vi også å bidra til en bedre skole for alle. Så et tiltak er gratis førskole for alle 5-åringer. Og da tenker vi oss 5 timer førskole i uken. Vi tenker oss at det skal være ikke bare for de som går i barnehage, men de som ikke går i barnehage. De er ikke mange, men det er en gruppe som det er viktig å få med. Det skal handle om å gjøre overgangen til skole bedre, også for de som ikke blir forberedt på skole hjemmefra, slik mange av de som har foreldre med høyere utdanning blir. Så vi tenker oss at det er et tiltak som vil utjevne forskjeller. Og så har noen av oss foreslått fleksibel skolestart. Det var det tiltaket som utvalget delte seg om.
Og et knapt flertall, 6 av 11 utvalgsmedlemmer, mener at vi ikke skal gå inn for det, men videreføre dagens ordning for skolestart, der så godt som alle barn starter på skolen det året de fyller 6. Mens jeg tilhørte det knappe mindretallet på 5 av 11 utvalgsmedlemmer, som mener at vi bør utrede en eller flere former for fleksibel skolestart, at det er en god måte, eller kan være en god måte, å tilpasse skolen bedre til det enkelte barnet på, men det krever en individuell vurdering av alle barn, både gutter og jenter. Men som resultat tenker vi oss at det vil komme spesielt guttene til gode, fordi vi tenker oss at det vil være noe flere gutter enn jenter som begynner året etter at de fyller 6, og at det vil være noe flere av de som er født sent på året enn de som er født tidlig på året som begynner året etter. Slik er det i Danmark. Og i Danmark er det veldig vanlig å begynne senere. Blant de som er født i desember, så er det mer enn 50% av guttene og mer enn 30% av jentene som begynner året etter at de fyller 6. På den måten vil også de fleste barn ha fylt 6, eller vil de kunne ha fylt 6 før de begynner på skolen. Så dette er det viktig å mene noe om, og for de av dere som har tenkt å sende høringsuttalelse om denne utredningen, så tenker jeg at det er et punkt der det vil være naturlig at mange uttaler seg. Men det er veldig grundig omtalt i utredningen. Vi har brukt mye plass på den saken som vi var uenige om. Så har vi også foreslått heldagsskole for alle elever på 1. til 4. trinn. Og med det mener vi at det ikke skal være mer skole. Det skal gjøres uten å øke timetallet. Det skal åpne for mer fysisk aktivitet, mer lek og andre former for læring. Det skal åpne for leksehjelp og for at man skal kunne bli ferdig med skolearbeidet i skoletiden. Og det skal åpne for tett samarbeid mellom SFO og AKS og skolen på den andre siden. Og kompetanseheving i SFO. Og så har jeg tatt med noe flere tiltak på tidlig og tilpasset, eller under tidlig og tilpasset innsats. Og her er et tiltak som jeg regner med vil være viktig for mange av dere. Vi er enige i Thomas Nordahls beskrivelse av situasjonen når det gjelder spesialundervisning i hovedsak, og har hatt stor nytte av den. Vårt utvalg har vært mer tvilende til forslagene til tiltak, og vi foreslår et alternativt tiltak. Vi foreslår at alle skoler skal ha en støttemodell med 3 nivåer og innføre et lovkrav om det. Det første nivået, det har vi kalt tilpasset støtte i ordinær undervisning. Det andre, intensiv opplæring i kortere perioder. Og det tredje, spesialundervisning etter sakkyndig vurdering. Og for å komme til det tredje nivået må man ha prøvd både det første og det andre nivået. På den måten tenker vi oss at man kan heve terskelen for å motta spesialundervisning, og at noen vil klare seg med nivå 1 og 2. Formålet er å gjøre støttesystemet mer helhetlig og systematisk, og bakgrunnen er at det er lite tilbakeføring fra spesialundervisning til ordinær undervisning, og at henvisningsgrunnene til spesialundervisning er mange. Det er grunn til å tro at andre typer tiltak kan være tilstrekkelig for noen av elevene som i dag tas ut til spesialundervisning, og gutter er overrepresentert blant elever som mottar spesialundervisning. Vi har også sagt at det bør være spesialpedagogisk hjelp før opplæringspliktig alder og spesialundervisning, og at det bør innføres lovkrav om at enkeltvedtak om spesialpedagogisk hjelp for barn under opplæringspliktig alder eller enkeltvedtak om spesialundervisning i grunnopplæringen utløser rett til støtte fra personell med relevant pedagogisk eller spesialpedagogisk kompetanse i 80% av vedtakstimene. Og tilsvarende mener vi det skal være i begynneropplæringen. Så har vi også foreslått krav om flerfaglig samarbeid i kommuneloven. Der var det noe uenighet, så 2 av utvalgsmedlemmene tok en særmerknad der. Men der mener vi at kravet bør kombineres med å oppheve de detaljerte bestemmelsene i særlovgivningen om bestemte oppgaver, funksjoner og tjenester i de kommunale sektorene. Og at formålet er å sikre systemrettet arbeid med det psykosociale miljøet i alle barnehager og skoler, og støtte til det enkelte barns læring og utvikling.
Så har jeg tatt med noen flere tiltak. Under grunnskolens innhold og organisering har vi blant annet foreslått at skolen må tilby minst 5 valgfag og systematisk prøve ut ulike modeller for å øke timetallet i valgfag på ungdomstrinnene. Og så har vi foreslått et tiltak som vi vet vil ha umiddelbar effekt på kjønnsforskjellene i skoleprestasjoner målt som grunnskolepoeng, nemlig å innføre poengberegning av standpunkt og eksamenskarakterer etter fagenes timetall. På den måten vil man vekte opp matematikk som har et høyt timetall, men som ofte bare har 1 karakter, maks 2. Og vekte noe ned språkfagene, der jenter har store fortrinn og gjør det mye bedre enn gutter, mens i matematikk gjør de det bare litt bedre, ved at de har relativt sett mindre timetall, men veldig mange karakterer. Bare det ene tiltaket, som egentlig er en slags teknisk tiltak på en annen måte å beregne poengsummen på, vil kunne redusere kjønnsforskjellene i grunnskolepoeng med hele 8%. Så kan man gå videre langs denne tenkemåten og gjøre mer med både karaktersetting og med fagene. Men der er vi spente på høringsuttalelsen, og vi tror det vil komme mange gode ideer, og sikkert noen dårlige også, som forslag til å gå videre langs dette sporet. Og så i overganger i utdanningsløpet. Der har vi foreslått et utforskende skoleår mellom grunnskolen og videregående skole. Ikke som et 11. skoleår i grunnskolen, men som et selvstendig skoleår der man dels kan ha fag man er interessert i for å øke motivasjonen for skole, for å ha det gøy, og dels ha fag som forbereder en på yrkeslivet og en introduksjon til yrkeslivet, slik at man vet mer om, eller kanskje finner ut mer om hva man har lyst til på sikt. Og dels at de som har lave karakterer fra grunnskolen skal kunne forbedre karakterene sine i kjernefag. Dette tror vi også vil spille en stor rolle for kjønnsforskjeller i skoleprestasjoner, og ikke minst for fullføringsgraden i videregående. Og igjen er det en modell fra Danmark, der man har forsøkt dette systemet, og der man har et system som ikke er stigmatiserende. Hele 50%, eller nær 50% av elevene i Danmark, tar et slik ekstra skoleår mellom grunnskolen og videregående skole. Og så har vi foreslått å endre inntaket til videregående opplæring der hvor det er karakterbasert, eller såkalt fritt skolevalg. Og at det som skal telle er karakterprogresjon, slik at man tar utgangspunkt i hvordan man gjør det på nasjonale prøver i 8. klasse, og så hvis man klarer å forbedre seg, så konkurrerer man med de andre uavhengig av hvilket nivå man er på, som også har klart å forbedre seg tilsvarende. Og det vil umiddelbart gi helt andre sammensetninger, både sosialt, kjønnsmessig og karakternivåmessig, på skoler, i videregående skoler i de byene der man i dag har veldig segregerte systemer fordi det er karakterbasert. Så har vi foreslått å lovfeste rett til læreplass og gi fylkeskommunene en plikt til å kjøpe opsjon på læreplass til minst 50% av de som begynner i VG1 yrkesfag. Og nå nærmer jeg meg slutten her. Så har vi foreslått at vi må styrke kunnskapssystemet. Og der har vi en del konkrete forslag, men det er prinsippet som er det aller viktigste. Vi har foreslått et nasjonalt register for forløpsdata for barnehage og grunnopplæring, slik at man kan følge barn i barnehagen, se hvordan det går med dem i skolen, og se hvordan det går med dem videre i livet, forskningsmessig. Vi har foreslått forskningsbasert kartlegging av barns utvikling ved 4- og 6 års alder, ikke for å diagnostisere det enkelte barnet, men for å få mer kunnskap. Så har vi foreslått nasjonale prøver i lesing og regning på 3. trinn og i skriving på 8. trinn, og å erstatte elevundersøkelsen med en kortere forskningsbasert undersøkelse. Intensjonen med dette er ikke flere, men færre prøver, tester, kartlegginger. Ved å gjøre dem nasjonale, forskningsbaserte og mye bedre, mener vi at man vil gjøre mange av de som i dag introduseres lokalt i en klasse, en skole, en kommune, overflødige,
og dermed få et bedre system som ikke belaster lærerne, skolene og barna og barnehagene så mye som dagens system, som åpner for veldig stor variasjon, der man ikke kjenner kvaliteten så godt på alt det som finnes av kartlegginger og tester. Så konklusjonene til slutt. Vi mener at vår beskrivelse av situasjonen når det gjelder kjønnsforskjeller i skoleprestasjoner og utdanningsløp viser at dette er en samfunnsutfordring som vil få økende konsekvenser i tiårene som kommer, og derfor krever politikkutforming og tiltak for å redusere kjønnsforskjellene. Vi mener at kunnskapsgrunnlaget er for svagt til å konkludere med tanke på årsaker, selv om vi vet ganske mye om hvor vi skal lete etter sannsynlige årsaker. Og vi mener at kunnskapsgrunnlaget for å velge tiltak er for svagt, og derfor må alle tiltakene vi foreslår, de må kombineres med en styrking av kunnskapen og bygging av et kunnskapssystem. Tusen takk.